Hei, jeg heter Hanne Konsiella. Jeg fikk lyst til å snakke litt om det her med å være god nok. Og jeg vet jo at det er jo, heldigvis er det jo veldig mange som snakker om det akkurat nå, og det blir skrives om og blir tatt mer og mer fram, og det er jeg jo utrolig glad for. Før når jeg tenkte på det med å være god nok, så tenkte jeg alltid på mine gode sider, at det liksom, at de skulle være god nok. Og da tenkte jeg for eksempel at jeg var flink nok til å male, eller jeg var god nok til å skrive, eller det kunne være sånne ting. Og det jeg glemte litt, det var jo det her med at jeg glemte liksom mine dårlige sider. For det er jo sånn at vi er jo sånn sammensatt som mennesker, at vi har noen gode sider, vi har noen dårlige sider. Og det varierer jo selvfølgelig fra person til person, men og det er jo liksom hele pakken som gjør akkurat det unik. Og som sagt så glemte jeg liksom helt av det her med at å se på mine dårlige sider. For eksempel så er jeg ikke så veldig glad i husarbeid. Jeg må bare si det, det er virkelig ikke. Nå har jeg jo noen unger, så jeg er jo nødt til å gjøre det, men jeg er ikke så veldig god på det. Og før så drev jeg liksom å unnskylde litt, eller det var liksom en side som forsøkte å gjemme bort, for at det er jo ikke så fint å være en person som ikke er så flink å rydde, for eksempel. Eller. Og det kan også være at jeg er ikke, heller ikke så veldig organisert. Det flyter litt her og der, og det er, ja, jeg er en sånn person som plutselig kan, hvis jeg er invitert i, ja, det er faktisk ikke så lenge siden jeg var invitert i bursdag. Og i stedet for å så sjekke opp hvor det var jeg skulle hen, så tenkte jeg bare, nei, men det finner jeg sikkert ut av. Selvfølgelig finner jeg veien dit. Så jeg bare for i den retningen jeg trodde det var, og så liksom når jeg kom dit jeg trodde jeg var og oppdaget at det var helt feil, så tok jeg også og sjekket ut at, å nei, det er jo en helt annen plass. Og det var jo bare så vidt at jeg nådde båten som jeg skulle ferme da. Men det er en sånn ting som jeg kan gjøre at det er, ja, litt uorganisert. Og som sagt så før så vil jeg bare prøve å gjemme den siden og ikke erkjenne at jeg er sånn. Men det er også uorganisert og rotet og er sur og alt mulig. Og poenget mitt med hele denne videoen er egentlig å si at når man skal snakke om det her med å være god nok, så er det både de gode og de dårlige siden vi har. At vi er bare likens alle sammen. Det er bare at vi har forskjellige gode og dårlige siden. Det er liksom ikke så stor forskjell på oss. Og så tenkte jeg også at det er liksom viktig å få fram det her med at i stedet for at bare tenk å være god nok, det høres så fint ut, men hvordan kan du gjøre det? Altså, hvordan føler du det når du er god nok? I hvordan situasjoner er det det kommer frem? Det er noe som du kan begynne å observere, og hvordan situasjoner er det du ikke føler god nok? Og omvendt, i hvordan situasjoner er det du føler god nok? Altså, det kan være sånn veldig artig øvelse å finne ut av hvordan det ser ut. For jo, så snart man anerkjenner at ok, sånn jeg er, så blir det ikke så smertefullt som det har vært. Så det oppfordrer deg til å prøve å teste ut og finne ut av hvordan det står til. Så vet du jo at du er god nok, akkurat sånn som du er, med denne gode og dårlige siden, akkurat som alle andre er det. Så ønsker jeg deg bare en kjempefin dag.